Velkommen. Vi fortsetter med sannsynlighet, og vi skal se på et eksempel der vi kaster mynt. Denne gangen skal vi kaste to mynter, og så skal vi se hvordan vi løser den oppgaven. Vi husker fra tidligere at vi kastet en mynt, og den kunne bli på utfallet mynt eller krone. La oss utvide litt grann, og så se hva som skjer når vi kaster to mynter. Hvilke mulige utfall har vi da? Hvis vi kaster to mynter, så kan det være at den ene mynten lander med myntsiden opp, og den andre siden lander også med myntsiden opp. Husk at hver mynt kan kun lande med mynt eller krone. Så dette er det ene utfallet. Det andre mulige utfallet er at den første mynten lander med myntsiden opp. Den andre mynten lander med kronesiden opp. Det tredje mulige utfallet er at den første mynten lander med kronesiden opp, og den andre mynten lander med myntsiden opp. Da er det bare et mulig utfall til, og det er at begge myntene havner med kronesiden opp. Så vi har totalt fire mulige utfall, da har vi skrevet opp hele utfallsrommet, og det er like stor sannsynlighet for hver av disse utfallene. Så sannsynligheten for MM, kaller jeg for mynt, den er en fjerdedel. Og tilsvarende sannsynligheten for MK, den er også en fjerdedel. Og slik vil det være for alle utfallene. Det er en uniform sannsynlighetsfordeling. Så sannsynligheten for krone mynt, den er like stor som alle de andre. Den er også en fjerdedel. Og det siste mulige utfallet, det er krone. Det er også en fjerdedel. Så ut fra det jeg vet om mynter, så kan jeg nå skrive opp en sannsynlighetsmodell for et kast med to mynter. La meg definere en hendelse. Jeg kaller den A. Og hendelsen min er, hva er sannsynligheten for en av hver mynt, altså en krone og en mynt når jeg kaster to mynter, sannsynlighet for en av hver. Og da er det ikke alle utfallene som passer med denne hendelsen. Mynt, de er like, og krone er like. Så det er disse to utfallene her som tilsvarer hendelsen A. Og da bruker vi addisjonssetningen. Sannsynligheten for hendelsen A, det er sannsynlighet for utfallet mynt krone pluss sannsynligheten for krone mynt. Og det som vi kan huske her sånn, var at hvis vi kan skrive eller mellom, så bruker vi addisjonssetningen. Så sannsynligheten for hendelsen A, det er når vi da får mynt krone eller krone mynt. Så da legger vi de sammen på denne måten her sånn. Da er det bare å skrive opp
hva sannsynligheten er. Da ser vi fra modellen vår at det er da 1/4 pluss 1/4, og 1/4 pluss 1/4 til, det er 2/4, eller en halv, om du vil. Så sannsynligheten når du kaster 2 mynter for å få 1 av hver, det er en halv, eller 50%.